heter Øyvind. Hei, jeg heter Ingrid. Hva skal vi i dag? Vi skal på kino. Ja, men hva skal vi før det? Måle. Ja, det har dere gjort. Hva skal vi? Vaske. Vaske! Kom da. Skal vi vaske den bilen der? Ja, vi vasker den bilen. Hva er det som er oppe i de blå kassene? Ja. Hva slags korn da? Brødkorn. Brødkorn. Og det skal vi levere, for vi har loven full. Ja. Men i dag, så skal vi vaske litt. Vaske. Og så skal vi male en til. Og så skal vi vaske den gamle, fine traktoren der. Ja. Hæ? Ja. For den trenger en liten vask. Ja. Før... Ja, før vi setter på lesseapparatet på denne, og panseret, og døra, så må vi vaske den litt. For den er veldig gammel. Veldig. Og sette på alle delene som hører til den, sånn at den ser fin ut. Vi kan nesten ikke kjøre den. Nei. Nei, vi kan kjøre den. Vi skal kjøre den litt etterpå. For da skal vi sette den bort på loven, og så skal vi få på lesseapparatet og alt. Ikke sant? Ja. Er du klar? Nei, nesten ikke kjøre. Det er helt riktig. Kan du gå rundt og filme litt? Og deg selv. Ser du meg? Ja, jeg ser deg. Jeg ser deg veldig godt. Vi tar med da. Vi legger ut denne sangen. Men, hva med kamera? Ja, det kamera kan stå der. Kom da. Men hva med den lange? Ja, den kan henge der. Panser skal mye lenger bakover. Du? Ja, det stemmer nok. Har du fått den inn? Kom her. Ja. Det var litt døren, eller? Da har vi faktisk at det har vært på innsett. Sånn er det. Kan ikke få jo pose og sekk. Treskingen etter nesten to uker med pause og langt over 100 mm med regn, så ser det ut som det blir finere til uka. Ved siden av å være bonde så jobber jeg som mekaniker på et lokalt verksted i Ski. Men nytter ikke å sitte og vente på så eller treske hele året, og ha noe å drive med.
herlig vær. Begynner å... Det begynner å bli litt sent nesten etter hvert for å få sådd 270 mål med rugveite. Og det er ikke noe moro. Men nå skal det bli fint vær fra den uka som kommer nå og utover. Så får vi se hva vi rekker til slutt. Men jeg har en liten jobb for å få ferdig såmaskin. Her skal jeg bytte skåler både på gjødsel og på sålabber. Så det er fint å drive med når det regner. I stedet for. Det er en jobb det også. Så får vi se om det blir noe rugveit i år, eller høstkorn. Da har det endelig tørka opp litt grann, og så har vi fått levert all havren, og nå er det bare å sette i gang og treske veite. Mirakel. 500-600 kilo på målet. Nå skal vi starte treskeren. Mobil bensinstasjon. Slipper å kjøre opp på gården hver gang vi skal fylle. Det liker vi. Her begynner å hjelpe. Litt grann klinete der nede. Holdt på å sette meg fast flere ganger.
Men han drar seg gjennom.
fikk da, før regnet kom. Det skal komme litt regn. Nei, jeg tørker at det ikke fikk da. Plantørke. Med varme. Der det. 14 grader ute, og 25 plussgrader inne I vinterveilen der. Så det ikke tvil om at den varmen hjelper. Heve med 11 grader. Det liker vi. Det liker vi. Da blir veite som holder mellom 20-22%. Da blir den. Når det ikke synker gjennom I det hele tatt, så det som å gå på stuegulv. Varmen tyter opp. Det som å stå I en bastu. Det moro, da blir det I hvert fall tørt. Og så må jeg regne med å skru igjennom den skruen der innom da. Vent til det tørker opp igjen.